Salim Gandhar. Dere er ditt juniorrapper nå. Kom og bli med! Tilbringe tid her sammen med vennene mine, og ja. Nå øver til Ingso. Ja, takk for det, Tia. Nå skal vi inn i salen og intervjue noen folk om hvordan de har det på din. Ja! Ja. Ja. Hei, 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 hei! Hei, ja. Ja. Hei. Hvorfor går du på din? Fordi vennene mine er her. Hva pleier du å gjøre på din? Da går vi over til deg, Tia. Ja, takk for det, Ingso. Nå skal vi ned i kiosken der det er fullt kaos, for alle har lyst på batteri. Hva type klubb er det du nå? En ungdomsklubb. Hvor gamle er de som går her? De går i 57. Denne har jeg lagt for mitt eget hjem. Du ser det her ned både påskefarget og jordfarget, og selv så klær jeg veldig godt jordfarget. Hva har du fått i kiosken? En stratisk sjokolade. Hei. Hallo, ja. Hvorfor står du her i kiosken? Nei, jeg er stamgjest her på kiosken på Dig Junior. Her liker jeg. Jeg pleier å henge her med gutta. Vi sitter og snakker om allergier. Akkurat. Og mat. Ja. Har dere løst Libe-krisen? Ja, jeg har ikke gitt å gjort den. I dag er det Hollywood-kveld her på Dig, og vi skal kose oss videre. Men takk til alle som jeg fikk lov til å intervjue.